folkens. Hvordan jeg kommer hit, så kan jeg lente lande ut meg. Yes. Hva gjør du å stå på en annen bein? Når jeg sparker så står jeg 100% på hvert bein. Så sparker jeg rett under meg. Der, der. Og da kan du få veldig mye kraft uten å bruke stavene. Ja, mot bakken. Og du tenkte litt på at du gikk liksom på med armene med en gang. Du begynner egentlig stavtaket. Du begynte stavtaket fra starten, og det er ganske mange som gjør. Da blir man stående litt. Så skal man vise deg kort. Det er kroppen som